Onnencaller. Ja, hallo. Hei, er det han Ted? Yes, det er Eric Kylo her. Det er korrekt, ja. Jeg heter Eric Kylo, og det er artistnavnet mitt, så du kan egentlig bare bruke det. Ja. Ja. Og så er det Vishnu Prakash. Ja, Vishnu Prakash. Prakash, ja. Og så er det Arti Venkat. Det er sangerinna. Du får det da riktig. Ja, de er ikke så veldig Lofoten-Vesterålen-navn, det. Nei. Nei, men du, da skal vi snart slå av prat, så jeg setter bare over til studio. Skal du bare holde den, ja? Ja, supert. Ja, flott. Jill Johnson, Rose Garden, og det var vel Lynn Anderson som hadde originalen på den på 70-tallet. Vi skal holde oss til musikken, men litt annen sjanger nå, og i dag så er det altså verdensdagen for psykisk helse, 10. oktober, og det er plateslepp, eller i hvert fall en singellåt som kommer ut i dag. Den er faktisk spillet inn i de Forente Arabiske Emirater, og så er det gjort litt arbeid i ei rorbu i Lofoten. Dette er spennende, og da tror jeg vi skal ta oss en tur til han Erik Kylo fra Gravdal i Lofoten. God dag, god dag. God dagen, heia Vesterålen. Ja, hei, hei. Duoen Phoenix er du en del av, og vi må bare bli litt kjent med dere. Hvem er dere? Jeg er jo en musikkprodusent fra Gravdal i Lofoten, og i vår del av verden så er det mange som kjenner meg fra Gravdal Gangstas. Men for dette prosjektet så har jeg slått meg sammen med kameraten min i Dubai som heter Vishnu Prakash, og han er en kar fra Kerala, India. Så vi kommer altså da fra tropene og fra Arktis. Og så møttes vi i Dubai der vi begge studerte lydteknikk, og der formet vi et band som heter Phoenix. Ja, det er jo litt tøft. Ja, litt annerledes. Ja. Og så har dere altså da jobbet med en debutsingel som dere slipper altså i dag på 10. oktober, verdensdagen for psykisk helse. Hvorfor akkurat denne datoen og verdensdagen for psykisk helse? Det må du si litt om. Ja, poenget med prosjektet her, det er jo for å øke bevisstheten rundt psykiske helseutfordringer. Det var poenget med at vi startet hele prosjektet i utgangspunktet. Og det er jo noe som jeg selv har god kjennskap til, og så gjorde vi en rundspørring blant venner og bekjente litt sånn anonymt, der vi ba de om å svare på om de har kjennskap til depresjon eller angst eller psykose, for det var et prosjekt som omhandlet 3 forskjellige mentalhelseutfordringer. Og når vi begynte å få tilbake svarene fra det her, så ble jeg så overrasket over hvor mange som faktisk har opplevd for eksempel depresjon, og at måten de beskriver det på er så lik, så alle besvarte mer eller mindre på samme måte. Så vi spurte for eksempel, hvis du skulle på en litt mer kreativ måte beskrive hva er lyden av depresjon, eller hvilken farge har depresjon, så svarer alle at lyden av depresjon, det er stillhet, det er mangel på musikk, og farger til depresjon, det er bare grå. Så det at det er så mange som har opplevd det, og at alle opplevde det på samme måten, det synes jeg det var veldig betryggende å høre. Så vi kan trygt si at låta Save Me, som vi snart skal høre, det er mer enn bare en sang. Ja, det er et litt større prosjekt, og så var det ganske viktig for både meg og Vishnu å ta det opp som mannfolk, fordi at jeg kan snakke for min egen del at jeg ikke er vant til å prate om så veldig mye, og i hvert fall ikke når det gjelder mental helse. Så jeg synes jo det var helt pyton i utgangspunktet når vi ga ut den låta, fordi at den er så ærlig, og jeg var så egentlig flau over å sette ord til de her tingene. Men så, når jeg da så hvor populær den ble på de strømmetjenestene, så skjønner jeg jo at det her er jo noe som folk må kunne relatere til. Så da ble jeg veldig betrygget av det. Mm. Og det at vi mannfolk skal være litt åpen,
Det er jo stadig at vi hører at vi er jo ikke flinke til det da. Nei, jeg vet ikke hvordan du synes det, men jeg synes det kan være flaut å snakke om det. Men det her er i hvert fall et steg i retning om åpne døra om at det er bedre å prate om de her tingene, for når man har, hva det de sier, når man snakker om et problem, så har man et problem delt i to. Så veldig mye av det å ta brodden ut av de vanskelige tingene er egentlig bare det å få sett litt ord på det. Og så trenger man jo ikke å gå så ekstremt inn i dybden, men bare å si at akkurat nå så går det nødvendigvis ikke så greit. Og når man da har delt det, så føles det litt lettere. Mm. Hvordan vil du beskrive prosessen med å lage den låta her? Altså det var jo, for min del så var det en kjempespennende prosess, fordi at det er jo innenfor trip-hop-sjangeren som er en av mine favorittsjangre, som er en litt mørskere litt mørskere type hip-hop, som ikke nødvendigvis er så fokusert på rappinga og ordene. Så, og han Vishnu, han kommer fra et annet kreativt musikalsk felt enn meg, så han er mer interessert i Trent Reznor og Nine Inch Nails og litt mer sånn industriell type rockemusikk. Så vi lytter på forskjellige inspirasjoner, og der vi lander på Massive Attack, og særlig deres debutalbum Protection, som en slags som et lydbilde som passer der vi ønsker å gjøre. Og når vi da komponerte låta og skrev teksten, så ønsker vi å gjenspeile den prosessen som vi menneskene går igjennom når depresjon forverrer seg. Sånn at når du hører på låta, så vil du høre at vi stripper vekk elementer fra begynnelsen til slutten, sånn at den er mer musikalsk med mer sang på begynnelsen, og mot slutten så er det mindre rytme, det er mindre sang, og det er mer repetitivt. På samme måten som at depresjon på en måte stripper fargen ifra hverdagen. Du, vi skal høre på låta Save Me, som altså er blitt til i de Forente Arabiske Emirater, og så miksa i en 200 gammel rorbu i Lofoten, og så en god miks, jeg lyger ikke der. Nei, det er vel en relativt unik mix. Ja, men det er en damestemme også, så vi skal høre på låta nå, sant? Ja, og hun er altså min favorittsangerinne i hele verden. Hun er venninna vår som heter Arti Venkat, og hun er basert i Dubai, og hun har jeg jobbet med separat på et annet prosjekt, men da vi spillet inn låta, så var det jo så da under covid-pandemien, så da satt vi 3 forskjellige emirater i Abu Dhabi og i Dubai og i Sharjah og spillet inn hver sine deler, og så tok jeg med meg alle lydfilene hjem til Lofoten, og så mikset jeg de i rorbua hjemme i Lofoten. Ja, veldig spesielt. Nå skal lytterne få det ferdige resultatet, og så får vi si lykke til med låta. Den har fått mye spilling på sosiale medier allerede, og godt mottakelse. Så takk skal du ha, Erik Kylo, for at du var med oss, og da er vi klar for Phoenix, og Save Me, og så får du ha en fin dag. Takk, det samme, Radio Bø. Winter came, she brought ice cold winter rain. Still I felt no stinging pain, only self-loathing and shame. All the leaves fell by her rain, but I still don't know her name. Colors faded to numbing gray, autumn days turn to winter haze. I'm in a prison on my own making, taking notes as I listen to my heart breaking. Faking smiles while I'm feeling all my thoughts break me. Tell me maybe there's no meaning to it all, save me. Where is the person I used to know? I watched you learn, I watched you grow. Where did you go? Where did you go? Where is the person I used to know? I watched you learn, I watched
Nobody knows what I'm going through. It's all inside, but it's shining through. Nobody knows what I'm going through. It's all inside, but it's shining through. My days are gray, my days are pain, my days are gray. My days are gray, my days are pain. Why even bother? It's all the same. I'm in a prison on my own making, taking notes as I listen to my heart breaking. I'm in a prison on my own making. Tell me maybe there's no meaning to it all, say me.